Fiskerne Rainer Jacobsen og Odd Arne var ute med båten for å fiske torsk, da de fikk seg en stor overraskelse i garnet. Der var det ingen torsk, men hele tre digre haier av typen håbrand. Haiene var så store og tunge at de to fiskerne så seg nødt til å skjære haiene løs fra garnet og knytte dem fast i fiskebåten. Den største av haiene skal ha veid opp mot 200 kilo, ifølge Jacobsen. Han forteller at han opplever funnet av de døde haiene som svært vemodig, siden håbrand er en fredet art.